Hei, hei! Dette er norsklærer Karense. I denne videoen så skal jeg snakke om tema som heter dobbeltbestemthet. Dobbeltbestemthet, det er noe som vi finner i norsk språk, og som ikke finnes i så veldig mange språk, egentlig. Så jeg skal fortelle litt om hvordan det fungerer i denne videoen. Når du bruker demonstrativer, altså ord som den, denne, det, dette, de og disse. Det er noe som jeg har i en separat video som du kan se på. Da kan du skrive demonstrativer her på YouTube, og så kommer det en video om disse ordene. Ok? Så jeg forklarer ikke noe mer om de ordene i denne videoen. Men når du bruker demonstrativer i kombinasjon med substantiv, da får vi en dobbelt bestemthet. Og det skal jeg vise deg nå hvordan det fungerer. Da begynner jeg med det som er lett først. Jeg kjøper den mobilen. Dette kan brukes hvis jeg er i en mobilbutikk, og jeg vil kjøpe en spesiell mobil. Og jeg ser mobilen, men jeg kan ikke ta den ned. Så jeg sier til personen som jobber i butikken, jeg kjøper den mobilen. Her har jeg en dobbelt bestemthet, fordi du vet at mobilen, det er bestemt form entall, ikke sant, av substantiv. Så når jeg putter den foran, da må jeg skrive substantivet i bestemt form. Jeg kan ikke si, jeg kjøper den mobil. Sånn som dette her. Det går ikke. Det blir feil. Så du har to bestemte former her. Den er bestemt fordi vi peker på eksakt den. Og mobilen er bestemt form av substantivet. For de av dere som kan snakke engelsk, så ville setningen bli sånn som dette. I buy that the mobile. I buy that the mobile. Så det er dobbelt bestemthet. På engelsk ville man kanskje bare sagt I buy that mobile. Man trenger ikke si bestemt form, men det må vi på norsk. Her er en annen setning. Dette huset er stort. Jeg er altså inne i et hus. Jeg går rundt og ser det er rom på rom på rom på rom. Mange rom. Og jeg sier dette huset er stort. Jeg kan ikke si dette hus er stort. Fordi hus er ikke bestemt form entall. Så dette huset er stort. Jeg kan ikke si dette hus er stort. Nei. Og så har jeg vært i butikken og kjøpt meg en veske som jeg synes er veldig fin. Og da sier jeg for eksempel til mine kollegaer, jeg holder veska opp og sier, her er den fine veska som jeg snakket om. Her ser dere at det er, altså jeg snakker bare om ei veske, det er ikke to vesker. Men adjektivet får ekstra e, fordi vi har dobbelt bestemthet. Det er rart, jeg vet det, men det er bare sånn. Du kan ikke si, her er den fin veska. Nei, det går ikke. Du må putte på en ekstra e på grunn av dette ordet. Hvis jeg bare vil si, altså ikke bestemt, da kan jeg si, her er ei fin veske. Men jeg peker eller holder noe, eller ja. Her er den fine veska som jeg snakket om. Og jeg sier den fordi jeg holder veska opp for mine venner. Så de ser veska, jeg holder den. Og derfor blir det den for vennene mine eller kollegaene mine som ikke holder veska. Men ikke tenk så mye på det. Jeg er i skobutikk og skal prøve sko. Og så kommer den personen som jobber i skobutikken med
et par svarte sko til meg og sier: «Kan du prøve disse svarte skoene?» Vi vet at det er to sko, to føtter. Da er det disse, fordi den personen holder skoene. Svarte, det vet vi allerede, fordi det er jo to. Men uansett så må det være e, når vi har demonstrativer. Og skoene, dette er flertall, bestemt form. Jeg kan ikke si, kan du prøve disse svarte sko, eller skoer? Nei, det går ikke. Skoene. Kommer med flere eksempler. Nå har jeg satt opp noen eksempler her med feil, så dere kan se det også. Tom snakker med de hyggelige damer. Det er feil, for det er ikke bestemt form. Det er ubestemt form flertall, ikke sant? Tom snakker med de hyggelige damene. Det er det som er riktig. Bestemt form flertall. Et lengre setning her, litt sånn kanskje B2-nivå, B1, B2. Hvis du kommer på det årlige møtet, ikke riktig, møtet, vi skriver møtet, men vi sier møte, blir jeg glad. Dette er litt høyere nivå. Så la oss si man har et årlig møte, et møte som er en gang per år, i for eksempel borettslaget, der man bor, eller i fotballklubben til sønnen din, eller hva. Da har vi det, årlige, ekstra e, husker du det nå? Og så må vi ha bestemt form på substantivet. Vi kan ikke si møte, for det er ubestemt form entall. Et møte. Ok? Et par eksempler til. Den fine boka er dyr. Det er en sånn litt enklere setning. Den fine, ekstra e, boka, bestemt form entall. Og her nede. Han har de ny sangene. Nei, det går ikke. For det er flertall. Og det er bestemt form. De nye sangene. Han har de nye sangene. Her. Kadra bestilte det svartskap. Nei. Kadra bestilte det svarte, ekstra e, skapet, med t, et, bestemt form entall. Ok. Det var de eksemplene jeg hadde. Jeg håper dette var til hjelp, og at du forstår nå hvordan du bruker dobbelt bestemthet på norsk. Det er veldig mange som ikke bruker det riktig, og det er også veldig mange på høyere nivå som gjør feil med dette her. Så hvis du bruker demonstrativer, må du alltid sjekke om adjektivet har ekstra e, uansett om det er entall eller flertall. Og du må sjekke om substantivet er i bestemt form. Bestemt form entall eller bestemt form flertall. Ok? Da kan du prøve å skrive litt selv. Ok, så da sier jeg takk for at du så på min video, og så snakkes vi snart igjen. Ha det bra!